Velkommen tilbake til et fullstappet Sør Amfi og til den andre kampen da I sluttspillfinalen I håndball I Grundigligaen for herrer. Hvor altså da hjemmelaget Arendal tar imot et Elverum som ligger litt med kniven på strupen på turen til Sør. De altså tapte hjemmekampen I Terningen Arena for få dager siden. Og dette mannskapet som Mikael Apelgren har tatt med seg til Sørlandet. Og til litt utropstegn her med Tine Pokra som tilbake I laget. Ja, han har vært ute med en utestengelse. Petter Øvby står jo her, men til sigende skal han da ikke spille på grunn av en smell han fikk I forrige kamp. Og det, han var meget god for Elverum sist, og det ville I så fall være et stort tap. Han erstattes jo på en måte av Poklar, som en rutinert og bra bakspiller, men de mister en dimensjon på linja. Når det gjelder ØIF Arendal, så har de også gjort et bytte for inn på laget. Per Kenny, forsvarssjefen Ekman, friskmeldt av det medisinske apparatet. Hva betyr det? Ja, han nok ikke frisk, men han vil nok gjøre alt det han kan for å være med og føre Arendal til Champions League. Og nå har de fått med seg Medus, de har fått med seg André Jørgensen, nummer 33. Som med Hofstølle, etter Hofstølle Jørgensen, som lagde tre viktige mål sist. De to sistnevnte har egentlig lagt opp, men med og kan faktisk levere viktige bidrag. Vi skal straks komme I gang med kampen, men først så snakker vi med en av de viktigste spillerne I kampen på Terningen Arena på søndag. Det blir toppskårer nede hos Gunnhild August Batgaard Pedersen. Arendal vant første sluttspillfinale og klar for å ta imot Elverum her I Arendal. Hvordan spenningsnivået før en så viktig kamp som dette her? Nei, selvfølgelig spenningsnivået det jo høyt, men det handler om å ikke få det at det går over grensa. Elverum har fremdeles presset på seg. Vi kommer til å kjøre vårt spill og nyte disse rammene, rett og slett. Overrasket Elverum og snudde en kamp der dere egentlig lå under til å vinne. Hvordan skal dere tenke å slå det I dag? Nei, på samme måte. Vi kommer til å kjøre vårt spill, og så vi ganske sikre på at det kommer til å holde. Dette en av de viktigste kampene du har spilt I din karriere? Ja, det vel det. Hva skal du bidra med I dag? Nei, det blir jo det jeg kan bidra med, og kjøre etter og lage det lette målet. Blir det 8 mål som siste kamp? Hæ? Blir det 8 mål som siste kamp? Nei, vi får se på det. Tusen takk. Ja, da vi også med oss André Lindbo. Hvordan har du det nå, rett før en så viktig kamp? Jeg gleder meg. Det kult at det så fullt her, og at de stiller opp med så mange på tribunen, så det moro. Hva dere skal være bedre på I dag enn Arendal? Nei, vi skal være... Tryggere I spillet vårt, være mer direkte mot mål og vise revansjelyst. Ja, dere revansjelysten går utifra etter den avslutningen av forrige match. Ja, absolutt. Ja. Hva gjør dere for å unngå at noe sånt skjer? Nei, vi får stå sammen og være nøye I det vi driver med og gjøre det vi har blitt enige om. Lykke til I dag. Takk for det. Da vi klar for match, Lars Martin. Ja, det noe vi har gledet oss til lenge, Ole Gustav. Dette det ypperste av klubbhåndball hjemme på Berget. Det jo veldig moro også at dette en kamp som kan bli avgjørende, og det en fullsatt hall. Det et Arendal som på oppadgående, og Elverum nå litt med ryggen mot veggen. Og jeg jo der hvor jeg synes at seriemesteren skal på plassen I Champions League, for jeg mener at det laget har vært det beste gjennom sesongen, det har vært Elverum. Men det gir jo veldig spenning dette her, og det klart at det demokratisk stand fram at det vinneren og sluttspillet som skal på Champions League-plassen. Nå står det på spill, og det største tapet vil jo være for Elverum hvis ikke de kvalifisert for Champions League neste år, hvor de har jo hatt to sesonger og slått bra fra seg. Så de må virkelig slå fra seg, og de nok litt I angrepsposisjon gjennom at de tappte sist og møter et godt lag på bortebanen. Det altså et fullstappet Sør Amfi som imot Elverum til denne andre, og kan bli avgjørende en sluttspillfinalen I håndball på RR. Starter Elverum med Torsheisen på venstre, Josef Fjol I midten og Nikolai Mehl ute til høyre, innenfor linje Alexander Børresen, Terje Vanskik og Lindbo. Ligger Arendal ute I en 5-1-formasjon, Vidovic ligger foran og forstyrrer. Her glimrer det innspill, og så det skåring 1-0 for Elverum, Thomas Vanskik.
Ja, der Arendal helt utspilt. Klarer ikke å telle over når Ivancic løper inn, og så den står han helt alene. En bra start for bortlaget. Antene var ikke like involvert I Ferning Arena på søndag. Kastet til Elverum altså. Står de bare tre mål til sammen. André Lindbo og Thomas Ivancic. Så de I gang med garnhøstingen på Sørlandet. Ja, sist kamp så hadde vel Ivancic fire bom før han kom på skåringslista. Denne gangen så starter han bra. Der Virovic I midten av. Makiasvili høyre. Heia Pedersen venstre. Inne på linja Ransson. Heia Pedersen. Slipper den til Ukraina. Så ny finger til Øyne. Ja, så blir det et kjemperaskt kontringsforsøk fra Lippo og Leibre. Nå kan på sette av oss til å slippe Virovic fra de myndige dommerne. Hilo Røre og Kjerstin Arnsen. Det bra angrepsstart for begge lag. Kommer til en god sjanse fra 6 meter Arendal også. Vi vil jo nok se en god del situasjoner som dette hvor det kommer et raskt avkast og både Elverum og Arendal ønsker å løpe etter. Jeg tror det blir noe av det viktigste for Elverum I dag, det å hindre Arendal å lage kontringsmål. Vi ser altså bakspillerne til Elverum melder seg på her. Jo, lukker på banen her et offensivt mål. Gjorde 6-6 og her den for første I dag. Han kommer jo opp nærmest på blankt mål der, Toft. Ingen stor forsvarsstart fra Arendal. Får en mulighet til utligne naturligvis da. ØIF Arendal har uttalt ved flere anledninger de siste sesongene. Ble jo seriemester for 2 år siden og 1 år siden da. Og for rad ØIF har slitt litt økonomisk, da vi litt venter på å gå I Europa. Nå ønsker vi å ta billetten for å se om de klarer det. Virovic. Her glimmer den av Heia Pedersen til Makiasvili. Og så det straffekast. Ja, det uegoistisk og bra gjort av Heia Pedersen som slipper den videre der til Makiasvili. Han får en bra start da. Det folk som må inn I felt og stoppe, og da den til nett. Og det Sondre Pausen, høyrekant til ØIF, som pleier å ta straffekastene for sørlendingene. Og går han fram og skal møte Morten Nygaard. Ja, Nygaard her kjører på I starten, og Sondre. Han plukket jo 4 straffekast sist, Morten Nygaard. Sondre Pausen treffer på den første. Har ikke lagt I kampen I terningen for Det var 4 dager siden disse keeperne da. Egor og Almeida ble viktig også I denne kampen her I Sør-Amfi. Foreløpig har ingen kommet på redningslista, hverken Almeida eller Morten Egor. Lindbo kommer rundt, holdes kraftig av Ja, det vel Ekman. Ja, Per Kenny Ekman. Lett gjenkjennelig med langbukser. Spiller jo med en prolaps, men skal da inn og sy dette forsvaret sammen. Vi ser hvor mye hvor den prolapsen hemmer Ekman, Arendals nummer 87. Ja, det berøsta I frikastet. Fjol sentralt. Tempo-skiftet, så kommer Torstein som slipper det til Mehl. Som skyter I blokka, og til Syre, og til innkast. Gjør det samme som de gjorde I store deler av forrige finale. Gjør noen lange kryss, prøver å få Arendal forsvaret til å løpe. Nikolai Mehl som sveit utdelingen I terningen på søndag. Gjorde ingen mål der. Danske. Her kommer han igjen. Blir litt nølende her, Elverum. Litt som det var I slutten av kampen oppe på litt dype skoger. Arendal jobber godt. Stefan Sitt her. Ja, Nikolai Mehl en spiller som varierer litt, og noen ganger så skyter han mye, og gjør det innvendig veldig bra, og så kan trekke seg litt tilbake I noen kamper, og holde det helt godt å vite. Der ja. Der smalt det bra, og Elverum oppe I 3-2. Det viktig at han leverer bak fra banen og melder seg på fra start. 5 minutter da, og 5 mål så langt I den andre sluttfinalen I Grønningliga på Herjer denne sesongen. Kan også fort bli den avgjørende, om det Grøa som blir på her, Arendal som trekker det lengste strået, eller blir det en MRK-kill. Her det Virovic I midten. Det da Ransson, islendingen, som kommer på for Kenny Ekman, som bytter på for angrep.
Makarosvili, han har hatt en kjempestart på kampen. Det var sitt andre Ukraina, og her snurrer det for prosessen godt motsatt. Det går fort innimellom her. Og da det 3-4 da. Så har Kurtovic pratet litt med Ransson islendingen, som kan også han spille sin siste kamp I norsk fotball I dag. Han skal tilbake til Island. Har en selvfølgelig uttalt drøm om å vinne noe med dette ØIF-laget. Vi skal se hva de får til. Her det nesten Kovidovic gjør feil. Her gjelder å være konsentrert I 60 minutter. Heia Pedersen. Akkurat spiller fra distanse. Nå smeller det. Ukrainerne kjempeheit I åpningen. Ja, virkelig. Han gløder fra start. Her kommer Arndal direkte etter at innspill til Børesen. Og så redder Almeida. For sin første redning I matchen, brasilianske Cesar Almeida. Og så det 7 meter, og så får Kenny Ekman gullkort også. Det kan nok bli mye spilletid på Børesen I dag begge veier, med Petter Øverby ute. Her det Thomas Ivancik som skal møte brasilianske Cesar Almeida. Ja, det blir scoring. 4-5 Elverum. Jeg vil se at det et trigget Elverumslag som ute på her. Det full konsentrasjon. Det Ungarerns andre I matchen nå. Det dobbelt så mye som han hadde på søndag. Vi vil se hvem av disse lagene som klarer å få I gang et målvaktspill. Bare igjen redning fått forløpig. Den har Almeida. Ja, han vil nok bli avgjørende I matchen også I dag I målvaktene. Mirovic. Og toveis hitte, og så blir han Dypidor enda der inne av en offensiv tiende påklart. Vi ser mye av det hvor Vidovic går med ballen mot venstre for å veksle inn Naja Pedersen. De to veldig flinke til å skape bevegelse og mye fart. Makarishvili nummer 21, han litt mer stasjonær. Da har foreløpig gjort tre av Arndals fire mål. Ukraina Ernsson kom I 2017 til Sørlandet. Innspillet til Ransom, og Glekker og Lobby Ball for ØIF Arendal. Vidovic som setter opp Ransom på en fin måte. Ja, foreløpig så full fart begge veier av 10 mål på 8 minutter I åpningen. Møttes jo I sluttspillfinalen I 2013, disse to lagene. Da gikk Elverum til topps med gevinst I sluttspillfinalen med seier begge kampene. Fjord slipper den til Børresen, og så det rulle mot Lindbo, men det teknisk feil. Og Arndal kan overta. Det litt for mye teknikk der. Vi ser når Ransson ikke rekker å bytte med Ekman, så blir Legg-Tarn ut en Elverum-spiller. Ja, det var akkurat det Rysveit som kom med også I ditt ute skogge på søndag. Dette 5-1 svarer til Kyrkovic. Med merke på Pjol. Da ble det mye på tvers foran forsvarsmuren til Arndal på resten av gjengen fra Elverum. Mirovic. Retningstrening, Makarishvili. Det passer for dårlig. Og her kan André Lindbo rushe, og da det stopping I spill og 2 minutter direkte på Makarishvili på ditt I ryggen. Her kommer jo bak Lindbo der som på full fart fremover. Jeg fikk ikke sett om han faktisk fikk en ditt I ryggen eller om det var på ballen. Her får vi se da. Her den grei. Han setter da venstrearmen I ryggen på Lindbo. Det godt å se at André Røye Lindbo kommer seg opp igjen da til slutt her. Han Hvis jeg trøkk der. Ser på at han fortsetter. Det gode nyheter for Mikael Appelgren og alle de tilreiste I Feigal som en 60-70 stykker på tribunen her. Ja, det sitter en god kontingent fra Elverum som har kjørt en lang tid I buss. Imponerende. Ja, det dem. Så vi ser da om de fester på veien hjem eller om det blir en trist, trist tur. Ja. Helt på høyre nå. Fåklar 2 linjespiller inne for Elverum. Og så går han gjennom Fåklar og får straffe.
Ja, duella mellom Cesar Almeida og Thomas Ivancic. Ivancic som denne sesongen har skåret på, har faktisk tatt 40 straffekast. Ja, så redder Almeida til låret! Almeida har begynt bra. Ja. Har altså fått litt husk og pes da, av Sven-Erik Nedus. Som det ryktes har to både å trene den siste uka. Ja, keeperen som la opp for denne sesongen. Han har kanskje vært den beste målvakten i norske ligaen i noen sesonger nå. Som helt sikkert kan komme inn og gjøre en jobb her også hvis det skulle trengs det. Trygghet for Almeida å ha en god målvakt sittende på benken. Ja, her Arendal heldig, for der kastet Virovic ballen rett i hendene på Tine Påklar, og det var nesten at Elverum kunne overta på vitt igjen. Men dommerne blåste ballen tilbake. Og da det duket for nytt angrep for Martene UiS Arendal. Svenningsen kommer på banen, som han ofte gjør når Arendal i undertall. Ja. Spill nummer 9. Spill nummer 9, ja, på høyre bekkposisjon i øyeblikket. Akkurat Silje sitter la Sona denne to minutter. Han har 15 sekunder igjen. Virovic prøver å løpe den inn, og så får han frikast i duellen der med Nicolai Mehl. Og da har vel faktisk UiS kommet helt sin litt unna den to minutteren til Makarov Silje også. Ja, det er solid gjort det. Det er jo gjerne sånn at man ønsker å vinne med to mål i en overtalsperiode. Når da hjemmelaget slipper unna med 0-0 sannsynligvis, har gjort en god jobb i undertalsperioden sin. Basker Pedersen kommer inn, og her det Heia Pedersen, og så smeller det fra ØIF nummer 14. Og så stjeler Makarasvili ballen, kommer fra benken, og har da Vidovic i mål for Arendal. To kjøpper, to innrømmer ut. Ja, mye vilje og bra skudd av Vidovic som drar Morten Nergård ned og skytter den opp i nettaket. Ja, der får de et lite grep over Elverum Arendal med to kjappe skåringer, men det er enda lenge igjen, hele tre kvarter. Det viser hvor viktig det er å ta vare på marginen også. Elverum bommer 7-meteren sin, og så ryker de 2-0-løgn neste perioden. Ja, så legger de ut en 5-1-formasjon her med Vidovic ute for å prøve å snappe noe her. Abakrasili kommer også dype i utsetningene sine. Har enda en ny forsvarsformasjon nå, Kurtovic. Får se hvordan Elverum responderer. Pjol stoppes. Så kommer skuddet, og så blir det hjørnekast vekk. Jonas Buru er på høyre bakspillerposisjon, der med ballen fra Elverum. Ja, så er det knallhardt forsvarsspill her av Vidovic og August Pedersen. Nå løper Ivancic inn på linja. Som han gjorde det ved det første Elverumsmålet i kampen. Torsteinsen Toft stoppes av Kenny Ekman. Han begynner Arendal å få sving på forsvarsspillet sitt. Det er litt verre for Elverum nå å skaffe seg rom. Det er litt korrigeringer her av Arsene Røn. Vil ha riktig avstand til både mellom motspillere før frikastene tas. Norges første par på Hababa. Forsheisen tatt i været, som lukker seg ned av Peker i Ekman og Makarasvili. Og her kommer hjemmelaget. Heia Peresen i overgang. Drar ut Buru og skaffer seg frikast. Mange tøffe dueller. Det var Einar Hansen selv. Blink seg litt på lista mi her. Inne med linja nå for Arendal. I ballen i hånda. Skal ta dette frikastet da. Så er det Jonas Buru. Nummer 8 på høyre bekken. Som har kommet inn på. For Nicolai Mehl som sliter litt med å få spillet sitt til å gli i denne grunnliga sluttspillfinalen. Da er det også sånn at Elverum har en litt breiere stall enn Arendal. Vi må kanskje bruke den fordelen og satse på å ha litt friskere bein når vi går inn i det siste kvarteret. Kommer Heia Pedersen, akkurat stilig. Nå er også Elverum litt mer utskrippert i sitt forsvar. Så skyter du Kleiner, der sitter Negård og får sin første redning på matchen.
Ja, det har gått et kvarter nå. Her kommer Buru. Kine Poklar, som ikke var med i forrige kamp, var en av de som ble utestengt for rød kort, og det teatret som fulgte i etterkant. Ja, og her prøver han seg på å utfordre Arendals Per Kenny Ekman. Ender med frikast for Elverum. Han spiller jo med ganske høyt tenningsnivå alltid, Ekman, og det kan noen ganger være en utfordring, både for eget lag og for bortlaget. Ja. Det mye, mye vinnervilje i svensken. Ja, Pjol slipper den til Tine Påklar, som skyter, og så har det frikast der ute. Før skrittfeil. Kommer han markere på det, og da har det nye mulighet for Arberum. Innspillet til Børresen blir pakket godt inn på linja. En bra jobb av Ekman der, som klarer å skyve ut Børresen. Ivansik og Elverum nå. Det høy temperatur i Sør-Amfi. Det sikkert 7-28 grader her hvor vi står oppe under taket. Og så kommer Påklar nå og slipper den videre. Ja, så prøver han å finne Børresen der, Ivansik. Men der kan Arendal kjøre i ryggen. Og nå kan de øke til 3 mål. Stense, Virovic slipper. Ja, så snapper Ivansik. Det bra fortsatt. Forsetten Toft og Buru slipper den ut til Ungarn igjen. Så vil mye og skåre. Er god Ivancic. Han var jo helt borte i forrige kamp, helt til det gjenstod noen minutter. Med starten nå har han vært skjerpet, han har mye rutine. Tidligere ungarsk landslagsspiller. Her har han 2 mål på banen og 1 på straffe, totalt 3 så langt etter kvarteret. Ja, 7-6 da. Disse lagene her tror jeg kommer til å følge hverandre helt til 60 minutter, Ole Gustav. Dette blir spennende. Ja, det lov å håpe på at de gjør det. Ja, Virovic. Heia Pedersen. Akkurat Svili. Ja, så skyter Virovic. Jeg kunne kanskje sluppet den til ukraineren som var på vei gjennom der. Han mister balansen, Virovic, i sin venstre-høyre finte. Han har jo et veldig arbeidsfelt. Han løper mye, og han... trenger nok kanskje noen minutter pause etter hvert i matchen her, og en stor jobb i forsvar også. Heia Pedersen, får på seg Ivancic, bra forsvarsspiller Elverum nå, som klarer å bryte opp det kollektive Arendal forsøker seg på. På nytt igjen nå, Ivancic mot Heia Pedersen, og så er det gult kort til Ungara. Elverum spilt seg opp forsvarsmessig, vanskeligere for Arendal nå å komme til de gode sjansene. Ja. Det er litt av utfordringen til Arendal, at de har relativt smal bakspillergruppe. Det blir mye spilletid på de gutta ute her nå. De kan jo putte inn på Svenningsen, og de kan putte inn på André Jørgensen, som de joker. Men det er lett at spesielt Vidovic og Aja Pedersen blir slitne. De jobber mye og løper mye. Og så ser ikke Vidovic August Pedersen. Makrasvili på nytt. Vi har sitt fjerde mål i kampen. Ja, det kommer befriende den skåringen. Det er et langt angrep. De sliter med å komme til sjansene. Ja, og så treffer Børresen treverket på motsatt side. Litt marginer nå for Øye Farndal. Ja, og muligheten til å knappe innpå likevel da, fordi du får tak i retten her. Elverum. Mariko Kurtovic er frenetisk ned på innre banen her. Vil ha gutta... til å hive armen opp for å prøve å blokkere her, og så kommer Buru, slipper den inn til Børresen. Og der er det straffe, mener at Ekman er inne og dekker i feltet. Det er bra bevegelse av Børresen som kommer ganske kjapt inn i rommet, da blir den vanskelig å holde. Ja, det er Limbo da, som skal få i gang målkontoen i matchen mot Cesar Almeida. Ja, skårer der André Limbo. Gjør sitt 52. mål på 7 meter denne sesongen. Og reduserer til 8-7. Det er vel hans første i kampen også for André Limbo. Ja.
Ramsar kommer ut. Så kommer Vidović I et stor bue utenfor bra. Setter I gang Heia Pedersen. Slipper det til Makarashvili. Ramsson ligger på gulvet inne på linja der og kommer seg opp etter hvert. Og så får vi se da hva Heia Pedersen og Vidović får til her. Innspillet mot Ramsson, det glimrende. Og så redder Nergård. Ja. Ja, bra spill. Også en fin redning av Nergård. Skal ikke til å si det at det mye rom til Ramsson på linja. Nå fikk en ballen. Han klarer ikke å omsette I skåring. Ramsson blir stående I forsvar, og da tar han bort Pjol. Det var liksom vi så det på søndag da, at dette merket kom ut. Det var igjen 30 minutter, og da snudde UIF den kampen, og så kommer det en sperre på Ramsson. Buru, og der redder han her, og så er det rett til Ivancic, som skårer. Det irriterende for Almeida. Gjør en fin redning, og så det ingen som står der og tar returen. Det Vidović som må ut der da. Basko Pedersen, han skal jo stikke I kontra. Ja, og da det to spillere oppe her med fire mål hver seg. Makarashvili, høyrebekken til Arndal, og kantspilleren Thomas Ivancic for Elverum. Halvparten av målet I matchen så langt på de to. Vidović stikker igjennom og skårer. Har ikke flyttet beina der, Kristian Brissa. Det som farlig med en spiller som Vidović, hvis ikke man setter inn en tøff nok takling med en gang, så han utrolig flink til å skli med ball, og helt til han kommer til en åpning. Da har APG bedt om timeout. Snart det igjen I Sør-Amfi, og 9-8 til Arndal. Dette tett og jevnt. Det veldig tett og jevnt, og det klart at målvaktsredninger blir veldig viktig her, og så blir det veldig viktig å hindre det andre laget å få kontringer. Det blir som regel veldig gode sjanser, og vanskelig for målvaktene, så det å løpe hjem viktig. Men før det så gjelder kommende avslutninger, hvor man ikke skal si, mister ballen lett foran et forsvarslag som kan stikke I kontra. Det er helt avgjørende, og spesielt for Elverum kanskje, å hindre kantene til Arendal å komme og gå I kontra. Og vi ser da om gjestene fra de dype skoger klarer å utligne da. 9-8 til ØIF Arendal etter 21 minutter straks her I Sør-Amfi. Fortsatt de samme seks som starter matchen på klar, blir holdt av Per-Kenny Ekman. Og får applaus fra benken. Han drar til Ekman, og viser at han fornøyd med det. Ja, det har jo litt med å bygge lag også, det at man gir gass for hverandre her. Ja, men det man skal være litt forsiktig med at det kroppsspråket ofte inverterer til 2 minutter også. Det kan bli litt for aggressivt. Og klar, mister den, og så kan kantene til Arendal kontra. Her kommer August Pedersen. Heia Pedersen! Og så det straffekast. Ja, Thomas Ivancic nå kjenner bare 2 minutter også der. Og reiser seg opp. Ja. Nei, de velger å la det være selv ut sånn. Nei, der kommer han. Ja, det er linje I det. Makarashvili fikk jo en utrustning på omtrent den samme forskjellelsen for Lindbo litt tidligere. Var nettopp disse kontringene vi snakket om da, og som også gir seg I Appelgen nevnte timeout, og vi må hjem her. Ja, det jo helt avgjørende. Motere en redning til på Nergård da. Ja. Den andre straffa som Sondre Persen skjøt sist mot Nergård på Elverum, den bomma han. Ja, den sikker, den iskald, han bare ruller den gjennom håndet over hodet på Nergård. Ja, pen 20 meter. 10-8. Og det 8 minutter igjen til pause. En vanvittig god stemning her I Sør-Amfi.
Arendal ta vekk både Fjoll og Toft. Det var litt med disse berømmelige kaninene ut av hatten da, som vi snakket om på Elverum for Kurtovic. Her prøver han en nytt, så vi ser hva Elverum kan finne på da. Limbo. Og der det straffe. Det bra, André Limbo. Ja, det det. Altså, et Arendal-forsvar som kanskje tror at han stopper opp. Vi kommer på innsida av 6-meteren, og da blir det en 7-meter. Limbo som denne sesongen Elverums toppskårer. Nå skal han altså selv skyte denne straffen, ta med seg ballen på en liten æresrud ut på midten her. Og skal Sven-Erik Medus inn på banen for Arendal, året etter at han la opp håndballskoa. Han går ut og ønsker Lindbo lykke til. Ja, han lang, det nesten så han skaller i tverleggeren Medus. Får se om han kan sette Lindbo litt ut av stilen her med å komme innpå. Det var et av disse jokergrepene Kurkovic lanserte før finalene. Han kom i semifinalen, får vi se da. Ja. Ja, det lykkes det der. Det gjør det. Det han redder jo ikke ballen, men han stresser nok Lindbo til å skyte den ballen litt lenger ut i hjørnet enn det han vanligvis hadde gjort. Nå går den i stanga. Ja, da det fortsatt 10-8, og ØIF har ballen i angrep. Virovic i midten, Bakirashvili i høyre. Ransson inne på linja, kjører på første sekseren, og Mariko Kurtovic. Sondre Paulsen står veldig ledig på høyre kanten til Arendal. Når man i undertall så skal man prøve å brette det spillet ut. Det helt riktig, Ole. Og så kommer passningen til Bakirashvili igjen, og så skårer han via hånda på Nygaard. Han har gjort en kjempeomgang så langt, Makarishvili. Vi har jo sett den gjøre omganger som har vært helt forferdelige år, men nå han virkelig i døtten. Ja, har jo sin erfaring da fra både polsk og ukrainsk herrehåndball og legge Makarishvili. Og var aldri i tvil når agenten hans ringte ved juletiden. Skår det om han har lyst til å ta en tur til Skandinavia? Ja, det jo nok en overgang. Stok snøter langt ut i mai, og litt annen mat. Ja, og for all del håndball på toppnivå. Her kommer Fjord. Ja, blir stoppet der av en god Erik Heia Pedersen og Virovic. Fløtte beina der UF-spillerne. Heia Pedersen som fikk 2x2 på Elverum. Her blir nok en gang Elverum stoppet på 16 toft i Virovic og Bakirashvili. Det nok avhengig av litt flere passninger her, Brum, før de kan regne å komme til en sjanse. Det blir litt mye igjen og igjen, og så blir det frikast. Og der står Cesar Almeida, som uten tvil har vært den beste målvakten her til nå i matchen. Nå er Brum midt der vi så de på slutten av den første finalen. Vi fikk litt hetta mot da kampen skulle avgjøres. Ja, 6 minutter igjen til pause. 3 mål opp for ØIF Arendal med ballen i angrep. Bakirashvili nå inn sentralt, så skal vi komme til plasskift der etter hvert. Ransson kommer ut i buløpet sitt, så løper han inn på linje 1, og så kommer Sondre Paulsen inn fra kant. Heia Pedersen overslag, holder av på klar, og det time out for Mariko. Ja. De første 30. Det fortsatt 3 mål opp for hjemmelaget.
Ja, det mye som kan skje I løpet av en omgangskamp på andre gangen, selvfølgelig, men nok at Arendal ikke skal få lov å slippe unna så med så mange flere mål før pause, hvis det skal bli en hyggelig pauseprat I Elverumsgarderoben. Ja, da det heia Pedersen, Mirovic, Makra, Filip Paulsen, Moskø Pedersen og Ransson og Almeida. Og til Vansik, Mel, Grisnott. Og her det Makrashvili fra distansen. Ja, Viggen spiller videre. Så får han mulighet igjen ukrainer. Blir jobbet på der. Glimrende av Sonsfesten Koft. Ja, det de skyter bakfra. Det ganske mange muligheter inne på linja da, når Arendal ligger med to linjespillere. Klarer ikke utnyttet det denne gangen. Her kommer Sonsfesten Koft og Elverum. Prøver å finne Ivancik, som blir stående I sofa. Passingen var litt svak også fra Torsheisenkopp som flater Elverum og Norsk Kobba til forhold for Mors tid I den danske toppdivisjonen for neste sesong. De oppnår da at Arendal ikke rekker å bytte. Ransom må bli stående I forsvar, hvilket skal være til Elverums fordel. Ja, vi ser da. Det ruller mot Limbo som nesten død vinkel, og det er litt preget. Ja, det blir liten vinkel, og grunnen til at Lindbo skyter på utsiden sannsynligvis at Almeida dekker hele det hjørnet. Ja. Det bra forholdsspill der av Paulsen, som kommer helt opp I Lindbo, som omtrent bare har en sko å hoppe inn på der. Ja, Almeida, han kommer fint fram og tar bort all vinkel til mål. Bakkjørsvili slipper den til Ransson, frikast Øye for gul kort til Alexander Børresen. Det var ikke en god innspillsmulighet, der var det tett. Ransson har stått en del ledig, så hvis Arendal klarer å utnytte det, så blir det mange muligheter der. 4 minutter igjen på kampuret her I F-skolstue, Sør-Amfi. Grimmelaget leder med 3. Heia Pedersen, Makrashvili. Innspillet til Ransson som har plass denne gangen, og der Nergård, og så får Arendal straffe. Nergård har meldt seg på, gjort noen fine redninger nå. Få litt trykk på, da Ransson som gjør at han får en 7 meter. Ja, da det Sondre Bausen da, som lekket. Skjøt mål på sin forrige straffe for ØIS. Da også da fast straffe-eksekutør for hjemmelaget. Bausen som med denne sesongen har skåret på 37 straffekast. Spørsmålet blir det målet på det 38. Mål til Martin Nygaard. Ja, det gjør det. Og da Arendal 4 opp, 12-8. Ja, det en ny fin 7 meter av Sondre Paulsen. Håndball jo veldig enkelt. Hvis du setter alle skuddene dine I mål, så taper du aldri håndballkampen. Nei, det poeng. Det utrolig viktig, når evnen til å sette den ballen I kassa. Vi får se hva Arendal kan komme med nå da. Fjol fortsatt inne sammen med Mehl, tilbake på banen, og Nikolai Mehl. Torsteinsen Toft utover I banen. Der det Almeida, og så får Arendal 7 meter, og så det gul kort på Basgaard Pedersen. Ja, det dømmes ganske konsekvent 7 meter I de situasjonene. Står vel inne der. Der han etter Arendal også til Torsteinsen, så det en... En grei beskjed fra dommeren å gi at det vil vi ikke se igjen. Da det inn med sønnen Erik Medusa. Ja, ute og snakke litt med Fjol også. Det et taktisk spill dette her. Det spørsmål om svensken skal sette ballen I mål på Kristiansanderen da. Ja, det gjør denne gangen. Fjol har ikke spilt så mye mot Medus. Han har ikke den samme respekten som en del av de andre Elverum-spillerne har. Nei, og de bærer straffen preget også. Det var... Kontant ned til øyre for Medus, så med det må gå og bytte med Almeida på nytt, og så det 12-9. I best av 3 I spillfinalen I grunnliggang 2016-17. Kamp nummer 2. Mirovic. Heia Pedersen! Rett på kassa til Nygaard. Får en litt heldig redning der Nygaard, og dårlig skyting av Heia Pedersen. Men da står vi der da, vi har sett Nygaard og redder. Fjol. Ja, så det fra gulvet. Torsteinsen Toft.
Makarishvili blir stående for langt ned. Topp benytter den muligheten med en gang. Ja, og det to kjappe reduseringer da for Elverum, som nå bare to bak med drøye halvannen minutt igjen av den første omgangen. Makarishvili har gjort fem mål til nå i matchen, og kommer Ransson ut da. Ukraineren i til Kaja Pedersen. Og fin rulle mot Baskor Pedersen, som treffer Rasta og skårer til første etterkast. Han sikker der, det ikke så mye vinkel, men han henger ut ned i går og setter den ballen på innsida. Og så brenner Torstensen påfølgende angrepsmuligheten for Elverum, med litt sånn lite kollektivt, som vi gjør inn og inn her. Det taktisk svagt. Det skytes alt for tidlig på en for dårlig vinkel til mål, og det med et minutt igjen. Og da kan man regne at Arendal skal bruke det minuttet for hva det verdt, med tanke på at man nå faktisk kan gå fire opp igjen inn i pausen. Irevic, og Makarishvili har svære teknisk feil der inne. Da kan Elverum komme, og det en svak passning av Torstein Sentoft. Det en ny krise av Jørgen Statoft. Det faktisk forferdelig klønete. Ja, og her gir Arendal enda en mulighet da, med noen få sekunder igjen av omgangen. Han må skyte snart, her kommer Irevic fra gulvet. I mål for Arendal, og trøkker den opp under tverleggeren. Og da, etter omgangen ut med fire mål opp for ØIF, nå med jublet, både på tribunen og banen. Dette har de et godt grep om nå. Ja, vi skal straks få reaksjoner fra studio her i Sør-Amfi. Det står også Arendal 14, Elverum 10 etter de første 30 minuttene. Velkommen tilbake til Sør-Amfi. Det står altså da til pause mellom disse to lagene. 14-10 til ØIF Arendal over et Elverum som henger i tavlene, som må opp i ringene nå om det skal bli rett og slett en tredje sluttspillfinale. Ja, de nødt til det, og ser Marinko Kurtović korser seg. Han jo den treneren som har mest grunn til å være fornøyd etter første omgangen. De har vunnet den første kampen på bortebane, leder 14-10 til pause, og det jo klart her at det gjelder å spille voksenhåndball, altså Elverum gjør noen grove feil før pause som ikke man har råd til i en sluttspillfinale. Og det å ta vare på marginene, spille smart, blir jo helt avgjørende her nå for begge mannskap. Hadde en voldsom tenning når du kom inn på banen etter pausepraten sin, Elverum-spilleren her. Får se om det også gjør det på banen da. Her kommer Makarishvili, Heia Pedersen og Virovic. Den faste bakrekka til Arendal, så får de innkast på den avslutningen. Bra Elverums forsvar så langt da, i dette angrepsspillet til Arendal. Ja, vi står med det samme sekseren her, Uesta, Lirovic i været, og der Morten Nergård, og redder det første skuddet i den andre omgangen. En viktig redning av Nergård, men jeg tror ikke Elverum er avhengig av at han spiller på et bra nivå gjennom omgangen. Holgar opp i jord, innspillet til Børesen, og så han beidet på den, men ikke nok. Og så reduserer gjestet til 14-11. Makarishvili og Heia Pedersen. André Jørgensen har kommet inn nå. Og der Makarishvili, og så Nergård på den. Får ny redning av Elverum målvakta. André Jørgensen går ut og setter seg. Skal da bare spille forsvar. Han jo en type som kan komme inn og skyte mål fra 10 meter. Det kan godt hende at Arendal trenger det etter hvert. Som sagt så har ikke så mange å bytte på. Vidovic, Haya Pedersen kan bli sliten utover omgangen. Og så gjør Makarishvili en kjempebrøl. Her kommer Nicolai Mell, og så skyter han alt for dårlig. Ja, det. Og det blir Almeida som får redningen, men det blir frikast. Han glemmer å spurte i kontraen, han bare forter seg. Ja, rekker Haya Pedersen fint å løpe inn.
Ja, det Nicolai Mehl, fortsatt uten skåringer på 62 minutter I sluttfinalen 2016-17. Og fortsatt tillit fra Mikael Apelgren på sin høyre bekkposisjon av banken. Midten Josef Petriol. Og Tine Foklar kommer på muligheten, slipper den til Mehl. Vi litt for dype I angrepet der, fått avsluttet Elverum. Pjol, og skårer der Josef Pjol. Svenske dunkler den ballen nå. André Jørgensen blir holdt av Pjol, men så lager han teknisk feil der ifølge Røren Arntzen, og Elverum overtar. Det lett å skjønne hva han blir dømt for egentlig, det en angrepsfeil. Skritt signaliserer dommerne. Ja, da leder Elverum 2-0 på de første tre minutterne. Det en viktig åpning for restene. Ja, sjekker start fra Arendal. Jeg vil ikke tenke for mye nå på hva som kan skje I MA-kampen hvis de vinner. De nødt til å gjøre jobben sin I hver eneste fase. Og her kommer rivalsjekk. Der Ungareren sikker på den rulla ut til høyre kanten. Glimrende start fra Elverum. Her toppskårer for Elverum I matchen da, med 5 mål på 6 avslutninger da, Thomas Ivancic. Det grei kontrast til kampen sist på Elverum, hvor det bare ble 1 mål. Her prøver Virovic å stuke gjennom, men det bra forsøkspill av Børsen og Mehl. Ja, de står godt nå I Elverum-forsvaret. Ikke så lenge før Kurtovic må finne fram timeout-skiltet sitt, hvis ikke det skjer noe nå I Arendal-angrepet. Ja, kan rett og slett utligne og skåre de 4 første målene etter pause da, Elverum. Men først skal Arendal få lov til å prøve å utfordre Morten Egård en gang til. Og for selvtilliten stel for hjemmelaget, så bør vel kanskje den ballen her ende opp I garnet bak Egård. Kommer han ut til Ransson, slipper den til ukrainske Bakrashvili. Vidovic, og så leser Lindbo, og så kontrer han ut. Skal det bli 14-14? Ja, det gjør det. Bra tatt av Lindbo, fin ballbehandling helt fram. Og Arendal må finne på noe. Bakrashvili blir taklet her av Tine Foklar. Nå kommer timeouten fra Kurtovic. Og her ser vi at Elverum-spillerne bare gøtser skikkelig på hverandre her. Vi får se da hva Mariko har å si til sine gutter I timeout. Takk sammen her gutta til Elle Arendal og mener at de står og kaster gris og ikke angriper motstander. Han klar og tydelig, Marinko Kutovic, så kjenner nok gutta litt grann. Men det som faren her som sagt, det jo at Vidovic og Haja Pedersen begynner å bli litt slitne. Når de faller 5-6% og ikke har den samme farta I beina, så blir de lettere å stoppe. Og det det som litt skummelt med Arendalslaget, at det blir mye spilletid på bakspillerne, og det kan bli litt for mye. Det Virovic på venstre bak, Ransson kommer ut på linja. Paulsen høyre kant og Gebasko Peresen venstre. Her kommer Makirashvili, blir holdt. Og vi frikast. Det frikast. Det blir litt kjeitet på den finta, som gjør at han ikke kommer igjennom. Børesen vil kanskje ha en angrepsfeil. Ja, det blir det heller ikke. Ballen trekkes ut på 9 meter. Alexander Børresen som også har bestemt seg for å gi det neste året til familien sin og legge håndballen I skapet etter den sesongen. Det mange håndballspillere som tar en sånn beslutning og som tilbake ganske kjapt. Kan hende det skjer her også. Men
vil fremtiden vise, men først skal vi bli ferdig med denne sluttspillfinalen, og det best av tre når vi får kamp 2, og det likt vi ser Amfi, Mathias Fili Finter, og så kommer skuddet, og så det frikast. Ja, Lindbo, han holder seg på utsida 6 meter da kontakten oppstår, og da blir det bare en et frikast. Ja. Vi må ta en minutt ut I den andre omgangen. Fortsatt uten skåringer for Øye Farndal. Det var grunn til å være fornøyd med andre omgangen så langt, Mikael Appelgren. Her kommer Mathias Willi, går I været, og det går I bakken og I mål. Og han gjør sitt sjette mål på 7 avslutninger. Den ekstremt viktig. Og så Ivancic, prikker den I mål for Elverum. Av 15. Nydelig avslutning av Ivancic. Her kommer Medhus på banen for Arndal. Ja. Det ser man som Erik Medhus kan finne på da. La oss få håndballen I skoene I skapet etter forrige sesong. En av de beste keeperne vi har hatt I norsk herrehåndball på klubbnivå. På gilleserienivå og juniorligaenivå. Det et helt riktig tidspunkt å sende Medhus på banen. Vi får se hva han kan bidra med. Mathias Willi vender utover, går forbi Iman, og så blir han tatt, og så får ØIF 7 meter. Han gjør jo veldig mye av Arendal-angrepet nå, Mathias Willi. Ja, så Kristian Blisak med en liten løpetur der, Torsland, som henger etter, og det jo en grei straffe. Sondre Paus versus Morten Nygaard. Det Paus som har 3 mål I den første omgangen. Han får jo være med litt I straffeskyttingen, men det ikke så mange baller han får I det etablerte angrepet. Det viktig for Arendal, og så brenner han den Sondre Paulsen. Ai, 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 ai. Det kladder for Arendal. Et mål på 6,5 minutt. Mens Elverum har virkelig åpnet denne omgangen med kassa fram og hår på brøstet og en vilje til å på en måte dra dette til en tredje match. Da går det ut I en 5-1 igjen da, ØIF-laget. Ute og forstyrrer her Josip Virovic. Boka I midten, og så kommer Pio, linnspill I mått på Røsson, som ikke klarer å fange den. Og nå da Arendal, Mathias Willi til Virovic, ut til Sondre Paulsen, og som skårer! Det et fint kontering, bra passningsspill fremover. Og så stopper de opp igjen, for Elverum nå. Boka går forbi Virovic, slipper den ballen, og der snapper Vaska Peretsen. Det gjør jo utrolig godt for et lag å få en kontringsscoring. Det var slitt lenge angrepsmessig, så det så deilig å få de såkalt lette målene. 2-3 passninger fremover og bare å løpe ballen inn. Det har ikke skjedd så mange situasjoner I kampen heller, at det har blitt mål på Kåka. Dette har vært et ordentlig krigeroppgjør, og her Kåka på, og så redder Sven-Erik Nerhus en meget viktig redning for Arendal-laget. Ja, heia Peretsen kan droppe den ut, velger å stille på tvers. Mathias Willi igjennom, og det brøyt. Hallo Elverum, kommer I ryggen på Arendal her. Påklar, ruller til litt på, så velger å roe det ned. Lurt det. Og rett igjen så får du også kul et frikast her. Det står jo litt for langt inne I feltet, heia Peretsen. Han vil jo stå på utsiden når Pjol treffer deg. Ja, da det gult kort til Marinko, og beskjed om å roe seg litt ned på benken.
Fjol og Mel. Her på klar. Så det rullet mot Ivancic, og her fløtter Arndal, da beina fort i forsvar. Ivancic. Var det ikke så lenge før det kommer i varm her? Nå passer ikke altså, i været. Ja, litt mer initiativ over Arndal nå. Elverum slipper litt. Ja, så går den ned til venstre for Medus. Og der vel det første til Nikolaj Mehl i denne sluttspillfinalen. Neida, han avbrøt til første gang også. Ja, da jeg leser på lista mi, og hvis vi brinner litt, så skal vi få rett mål på rett banen. Ja. Det er viktig også å utnytte alle angrepene her til kjellneresultat i en så viktig match som dette. Ja, det jo sånn nå at Arndal kan jo i prinsippet tape og likevel vinne sluttspillet. Elverum må vinne. Blir det uavgjort her, så skal det spilles til et lag har vunnet. Det best av tre. Det ingen tvil om at Arndal innser at det blir svært vanskelig å slå Elverum borte i en tredje sluttspillskamp. Ja, heia Pedersen. Birovic og Makilashvili, så slipper han seg inn til Ramsson, og så det straffe for hjemmelaget. Bra innspill. Jeg tror det et viktig våpen for Arndal nå, å kunne bruke Ramsson og linjespillerne mer. Han vil også bli fast til Makilashvili, og heia Pedersen bak fra på banen. Skuffer ut etter dette litt grann mer. Her kommer Sondre Pausen igjen da. Da har han gjort sitt tette mål i matchen. Ja, der kommer den igjen. Den iskald. En herlig flipp med håndleddet over luggen til Nergård. Den faller med begge armene. Den 16 til ØIF Arndal. Så det inn på banen med Jonas Buru igjen. Høyre bakspiller mot Kukov. Børresen, Lindbo, Koklar, Fjord og Givancic. De resterende. Fem i denne sekseren. Koklar, Fjord. Ja, slipper den mot Børresen. Og der synes jeg kanskje Svensken trekker seg litt tidlig. Ja, det blir en vanskelig passning i hvert fall mot Børresen. Ja, det er rom innenfor seg der, Svensken skal se på jord. Det blir rika frikast da for Elverum. Børresen langt ut på banen nå. Koklar. Og klatrer litt i angrepet for Elverum nå. Det større faktisk forsvaret til Elverum til Arndal. Buru og Fjord. Han blir det trangt. Elverum spiller med lav tempo. Delvis fordi at Arndal presser ballveier. Lukte Steinen må dra tempo ned i matchen på hjemmelaget. Alexander Børresen med frikasten utover til Jonas Buru. Og så stikker Polkvær inn på en flyver! Og så skårer Elverum. Den blir godkjent. Og det sluttet den sjette. Ja, det en fin scoring. Og så gjør Erik Heia Pedersen alt alene i duell med Jonas Buru. Og melder seg på i matchen 18-17 Arndal. Ja, det skjer fort nå. Det Børresen som får både en smell, men klarer å sette ballen i mål nå, tror du det? Ja. Han klarer å reise seg opp der sånn Børresen. Her oppe på 2-1, og 18-18 på tablået. Med 17 minutter igjen. Og spille. Det drar seg mot en rysere, dette. Det gjør det. Så spørs det da hvor mye den forrige kampen ligger og spøker i bakhodet på Elverum-spillerne. De tappte da 0-8 de siste 13 minuttene av den matchen. Ønsker selvfølgelig ikke en repeat av det. Det kan gi Arndal en viss trygghet og det motsatte til Elverum, men
Ja, så brenner August Basgaard Pedersen der. Kommer alene med Negård og har åpen kasse med treff og tverlegger. Sånne situasjoner som blir avgjørende da, var det kjølige. Og da velger Mikael Apelgren også, og benytter seg av det grønne kortet sitt. Han legger det på sekretariat for hvor det blir et minutt prat med gutta. Natten på tavla I sør Amfi. Det kan være krevende når man trener spillere fra flere forskjellige nasjoner og vite hvilket språk man skal snakke om. Uttalingen hvor man ser og henvender seg. Så også Mikael Appelgren hadde bra kontroll på det. Her Jonas Lyru fortsatt da, I høyre bakspillerposisjon. Så har Fertsen kommet inn på den venstre. Fire påklare har gått og tatt seg. Fortsatt I vannskikk og litt på på kantene, og Bu og Børresen I midten. Her kommer Buru. Torsteinsen topp, slipper den til Børresen. Så det bra forsvarsarbeid av August Pedersen, og så blir han utvist I den duellen med Børresen. Ja, det vanskelig å forstå, synes jeg. Her Kjersti Hansen og Buru Røen som bestemmer. Ja, det. Og da blir det to vanskelige minutter for hjemmelaget da. Stillingen 18. 18 dette Elverums billett inn I det igjen. Ja, vi har I seg klart å utligne, men likevel. Da har vi erfaring fra både tre kamper I både kvartfinal og semifinal og da Arendal. Og har vunnet kampene, de avgjørende matchene hjemme her I Sør-Amfi. Og vi har selvtillit til å møte Elverum. Og da vil jeg altså spille I en spiller mindre I to minutter. Amel og Topp ruller til Ivancik, som trekker I hofta og dytter det på innsida. Han på vei ut av Medus for å presse Ivancik, men han smart og skyter tidlig, og da det mye rom på innsiden av Medus. Bare opp I angrep for Arendal da. Og Elverum leder tilbake inn I føringen I kampen som de hadde I starten av matchen. Appen 19. David Svenningstad på banen I undertall som alltid for Arendal. Heia Pedersen, Virovic. Svenningsen inne på linja. Andre Persen kommer rundt. Så går det I drivkast. Bruker 10 nå Arendal. Et minutt unnagjort av utvisningen til August Basgaard Pedersen. Og så Persen igjennom og setter den I mål. Ja, bra gjort av Haja Pedersen som setter opp Sondre Persen. Det egentlig et helt perfekt undertallspill. Bruker lang tid for en skåring helt mot slutten. Det også Håkon Brattvold Ekeren kommet inn for Elverum. Og så det glimrende skåring av Nicolai Mehl. Da blopper den over Nicke. Alt for lang, hvis Erik Medius. En imponerende jobb. Ja, nå vil jo bare Arendal bruke tid. 14 sekunder igjen til de har alle spillerne sine på banen. Almeida tilbake igjen I målet for Arendal. Ja. Vi får se om han kan stenge litt på slutten her da, eller om det blir Morten Egan som gjør det. Superduellen lever I beste velgående I Sør-Amfi. Og her det Heia Pedersen I været! Og så går det ned I treverket. Og så det Ransson på den returen. Returer det viktig. Å ja, veldig.
Vinner mulighet, det. I sekunder for Arndal, som er fulltall I dag, etter utvisningen til Vasco Pedersen tilbake på sin venstre kant. Vi kom til Arndal for å få spilletid, og her gjør han det vel. Ja, det gjør han. Går det til 2020. Denne gangen så treffer August Vasco Pedersen. Egentlig et skudd på innsida, Morten Egård. Nikolai Mehl. Og Josef Bjørl tilbake på banen da. Inne på linja ligger André Alexander Børresen. Også I dag har fått ansvaret stort sett I hele matchen både med begge ender. Ja, det jo sånn at Petter Øverby, forsvarsklippen, god angrepsspiller, landslagsspiller, ute med skade. Det svekker selvfølgelig Elverum, men Børresen har gjort en god jobb. Og her smeller det fra Torstein til topp. Og det mer sånn du skal gjøre det, Erik, og det skal bli vei I meldingen for Elverum. Jørgensen. Og det ser man sette seg der. Andre Jørgensen har byttet tilbake med Ransson inn på linja. ØIF Arendal 20, Elverum 21. Med 13 minutter igjen å spille. Det har vært det klart beste laget så langt I omgangen Elverum, men Arendal begynner å komme seg inn I det. Ja da, heia Pedersen. Og der det vel... Nei, det frikast. Her får vi det igjen. El akkurat ikke innenfor, og da blir ballen blåst ut. Her får hva svar det kommer I Guds vurdering. Og da blir det en ny avslutningsmiddelighet da, inn med Svenningsen. Og Ransson, vi skal prate litt om dette her. Det som gjør en liten avtale på hva som skal foregå nå. Haugsen, Svenningsen, Heia Pedersen, prøver å bryte utover, men der møter han både Nikolai Mehl og Josef Fjord. En bra kontroll nå I Elverumsforsvaret. De står fint og vinner duellen 1-1. Mangler jo litt skudd bak fra banen av Arendal. Man vinner fra den posisjonen så langt I matchen for hjemmelaget da, Martin Røstilis, som har gjort 6 mål. I avslutningen, men sitter og hviler på benken nå, Ukraina. Da armen I været, fantastisk. Nå Arendal foretar seg noe her. Heia Pedersen prøver å finne Ransson, og så det teknisk feil. Og da kan Elverum kjøre I ryggen. Og skaffe seg 2-mål ledelse. Røsten kommer ut, her kommer Torstein Kvartal. Møter Virovic, der Fjord. Slipper den til Lindbo. Mer, og Torstein Kvartal på høyre nå. Og der stopper han av Heia Pedersen. De holder litt for lenge I ballen, hver enkelt arbeidsgrann for å få til det overtallet som egentlig Fjord starter på vei utover mot Lindbo. Ja, nå da, Nikolai Mehl. Torstein Kvartal. Og I publikum av passivt, og her har dommerne hevet armen. Innspillet mot Børresen. Ja, glimrende scoring Elverum. Der utgjør de angrepet sitt perfekt. Ja, bra avslutningsteknikk av Børresen, og Pjoll jo flink til å finne den. Ja, så gjør de det motsatte. På andre siden, det Josef Virovic som sist på den. 21-22. I minutter igjen, og gjør det på I Sør-Amfi I Arendal. Det står altså om sluttspillet. 2016-17 I Grundig-ligaen. Arendal, en kamp opp. Best av 3. Elverum må vinne. Torstein Kvartal nå. Mehl. Påklar, fynter. Det skummelt nå for Arendal. Det at de står litt mye å se på Pjoll. La han få lov å ta initiativet. Det farlig.
Det blir for god tid til å sette finter og til å se seg om etter linje. Ja, men vi kanskje blir litt sliten da, Arndal-spillerne. Forsvarsen tatt, innspillet mot Børresen som vender bort. Og så det redning av Almeida, men så det vel også... Børresen står på linja. Ja. Ander Løvli Simonsen kommer inn i forsvar for Arndal da. Og han går på satt seg og bytter ut igjen med andre pausen. Mirovic, Haya Pedersen og Makker Antilli. Ukraina er tilbake på høyre bekta. Ransson kommer ut. Ja, Mirovic bryter av motsatt. Ransson og Makker Antilli. Mirovic, han slipper den videre, så ruller Stedri Baskår Pedersen! Og da blir publikum og straffe, og inkludert også Arndal-spillerne, men dommerne bare lar det spille videre. Pjol. Ja, en spesiell situasjon da. Pjol faller og ligger i veien for Baskår Pedersen. Så lett for dommerne å avgjøre om han faller for egen maskin eller hva som skjer der. Baskår Pedersen blir forstyrret, men har fortsatt mulighet til å sette ballen i mål da. Ja. Apiol og Torsjelsen tått på midt og venstre. Mel høyre. Limbo løper inn på linja. Så er det Sondre Persen beskjed om å rosa ned der borte. Vi får en 1-mot-1 situasjon mot Blisnak. Blisnak fortsatt inne på linja da. Så det Børsen får lov til å hvile seg litt i ramme. Forsvarsen tatt, Mel, Pjol, og det blir en turnover for Arndal. Kommer Heia Pedersen i full fart, slipper det videre til André Jørgensen. Da bør kanskje Jørgensen skyte i stedet for noen stikker. Ja, han bør nok det. Han kan rett og slett stusse ned den ballen og gå gjennom, men de beholder ballen da, for Arndal. Men Jørgensen som har lagt opp, så er det jo ikke så mange situasjoner du får å trene på akkurat det der, og da blir det fort sånn at du blir litt usikker. Ja, forståelig nok. Det har jo vært en joker for Arndal da, så langt i dette finalespillet mot Elverum. Ble holdt helt hemmelig av trener Mariko Sirkovic at han skulle gjøre comebacket. Det var nok en overraskelse på de fleste i Terlingen Arena på søndag, men nå er det ingen overraskelse lenger, nå er han på banen. Og fortsatt Sia Vakov. Her er det Mirovic, og 2 minutter på Nikolaj Mehl. Får den for å holde igjen Ravsson, islendingen på linja. Ja. Nå er det godt tak i trøya der, både Poplar og Mehl. Jeg tror at vi ikke lar gi fordel til Mirovic her på blant seg. Ja, det er det da. Det er akkurat det øyeblikket du blåser, så er det lett å si, men utvisningen er i hvert fall grei. Ja da. Ja, det betyr overtalsspill da for ØIF, og Elverum er et mål opp i Sør-Amfi. Er det ene mål foran som de trenger for å få på seg en returmatch i Terlingen? Og kamp 3, og utvikling til 1-1. Akkurat spiller. Bra kjennom passivt da i overkastspillet sitt, Arndal. Her er Rulle, eller passivt på solsynet passivt mot Baskår Pedersen. Heia Pedersen nå. Slipper til Birovic, så er det frikast. Nå må det skje noe raskt for hjemmelaget. Her er det et par passninger igjen før de blir avblåst på passivt spill. Fort gjort at man legger seg ned på tempo i et overkastspill. Ja, der står det Reiner Ransson. Islendingen har han utvinget til 22-22. Ja, fint innspill her av Haya Pedersen, og Jan er sikker i avslutningen der. Bra avslutning på Mergård som faller ned.
Ja, 6 minutter igjen på klokka i Sør-Afi 22-22. Og det 45 sekunder igjen av utvisningen da til Nicolai Mehl. Håkka på banen igjen for Elvrum nå. Fjol og Professor Håklar bruker tida og får frikastet del med Heia Perese. Målet til Elvrum åpent. Går Nergård på igjen. Ja. Minner om at hvis det skulle stå uavgjort her ved full tid, så det altså ekstra omganger. Det 5,5 minutter igjen. Og 22-22, så det et mulig scenario. Forskjellet opp. Fjord. Svensken går igjennom. Blir stoppet til Børøse. Det mangler litt kraft til å gå helt igjennom, og den passningen til Børresen blir vanskelig der. Det mulighet for Fjoll der å bare fortsette å trekke seg igjennom. Det litt lett der da, selvfølgelig, i forhold til Makarishvili, som en annen vektklasse. Her 20-21 av utviklingen til Nicolai Mehl, og sånn sett så ligger Elvrum under 0-1 da, i den overgangsperioden. For Arndal. Forsvaret sendt opp. Prøver å bruke tida nå, så skyter han. Der Almeid da. Ja, heia Pedersen. Og André Jørgensen, innspillet. Skåring for Arndal for Josef Berevik. Ja. Bra kostspill og samarbeid mellom André Jørgensen og Vidovic. Vidovic med sitt andre mål fra linja. Og igjen så André Jørgensen som slipper den inn. Og hjemmelaget et opp. 23-22. Dette kommer til å bli helt utrolig spennende hele veien inn. Nicolai Mehl. Her er Josef Jol. Her har Mathias Wille kontroll på sin motspiller. Det spilles jo da om en Champions League-plass, om laget som står i natt i år. Laget som vinner må ut i kvalik, eller direkte kvalifisert, vet du ikke helt, men sannsynligvis får man direkte plass i gruppespillet i herrenes Champions League. Ja, så det veldig mye som står på spillet her. Elvrum har jo bokført et overskudd på en halv million, og dreit det på sin siste mesterliga-deltagelse. Det er litt penger som ikke i nærheten av andre idretter når mesterligaen angår, men likevel et bra viktig utstillingsvindu også for å tiltrekke seg spillere. Ja, så er det beste utstillingsvinduet både for klubb og spillere, det å være i Champions League. Ja. Så det... Hva med Dommerian her, Ørøen og Arnsen da? Frikast, ja. Ja, og de små marginene da, som... Står spilleren i feltet eller ikke? Det ser ut som dommeren gjør rett. Ja. 3,5 minutter igjen. Makarishvili. Ramsson kommer ut. Har stått matchen hele matchen denne gjengen oppe her til Arndal. Og så tar Marinko Kurkovic en time-out. Elvrum har forsvar. Arndal har angrep 23-23. Ja, og taktikken fra Marinko Kurtovic var klar. Skal angripe Alexander Børresen, Elvrums nummer 7. Og ingen fikk lov å være slitne. Det
Det helt riktig. Det ikke lov mot slutten. Nei. Man får kjenne etter etterpå. Ja. Det også båret fram av hjemmepublikum her I Sør-Afi, også naturligvis av Arendalslaget. Og står alle I hold. Dette ønsker de seg på Sørlandet. Men Elverum vil gjerne ha med seg seieren igjen. Hva blir det? Mathias Willis Farling! Ja. Nå kjører det kontra I Milbart her, Elverum. Men så stopper de ytterligere etter han opp. Nikolai Mil. Oklar og Fjol ligger Birovic ut og prøver å skaffe her da Fjol Mel slipper den til Poklar igjennom og skårer ferdigere 7-4 ja, hva må da? Ja, da var det sitte og bytte negler nå for både oss og begge lags supportere vi reiser oss opp alle sammen I Sør-Afi I øyeblikket Det en elektrisk stemning I hallen, og det står altså om Champions League-billetter for den kommende sesongen. Birovic, og så går den utenfor, og vi har Morten Negård, som har fått en viktig, viktig redning på. Spørsmålet vi diskuterer som den var innom... Spørsmålet den bare var, den var bare innom Elvund forsvaret, ikke Nergård. Ja, det protesteres på benken, men det bare å stille. Det ikke mye alt man kan gjøre. Påklar, kommer bra. Mel visste den. Likast forholdingen der ute på fire påklar. Nå det viktig at spillerne I Arendal blir ferdig med den forrige dommeravgjørelsen og ser videre. Ja, påklar. Prøver å gjøre alt selv da. Fire påklar. Og så det... 7 meter det? Ja, det ser sånn ut som at meter, ja. Gir Elvum en straffe for den behandlingen fra Heia Pedersen. Ja, nå da, Cesar Almeida. Et av de viktigste straffekastene vi skal gå ut mot Josef Pio. Ja, så skårer han Josef Pio. Elvum har et mål opp med 1-10 igjen. Det viktig av Pjoll. Han kald, og det 1 minutt igjen. Blir uavgjort, så går kampen til en forlengning. Ja, gange 5 minutter det vel. Birovic, makker av Steli. Heia Pedersen, hvem skal ta skuddansvaret på Arendal nå? Det spørsmålet. Nå koker de litt oppå her. Det mye testosteron. Nå ønsker man alle å vinne. Nå gir man alltid alle dueller. Heia Pedersen. Kommer ut Ransson. Gjør det de har vant til å gjøre her, Arendal. Birovic bryter av. Inn og skarer Josef Birovic. Og det 20 sekunder igjen. Da Elverum får muligheten her I de siste 50 sekundene. Og da tar selvfølgelig Apeng et timeout. Ja, det klart det. Nå blir det spennende å se hva han finner på. Mens monitorene våre går I svart. Ja. Nå har de gjort sin avtale her, Elvum, og nå skal de prøve å trykke den ballen over streken og snappe seieren på dag 2 av beste 3.
Det var en ganske omfattende beskjed fra Mikael Lappegren. Spørsmålet om de får utført alt det han sa der. Ofte så er det sånn på slutten at de må sørge for å unngå å lage frikast. Bare sørge for at den ballen transporteres videre og unngå frikast. Det er noe av det viktigste når det under 20 sekunder igjen. Ja, det kanskje et skott som fører opp for Elbu. Uavgjort, det gir ekstra ganger i Sør-Amfi. Og her kommer Mil, og tar sjøsten kraft i været, og så det teknisk feil, og da det 5 sekunder igjen. Skal vi rekke å skyte her, Arndal, opp til Sondre Persen, og den stjeler André Limbo. Og da det ut til 30 stilte minutter av den andre gangen. Og vi må puste litt, men dette altså uavgjort 25, og Lydis har vekst. Og da skal vi ganske snart på avgjørelsen i ekstra gang. Ja, 2,5 minutter. Vi kommer straks tilbake her fra Sør-Afi. Dette vil vi ikke gå glipp av. Som kan spille med litt senkte skuldre. De har råd til å tape, det har ikke bortelaget Elverum, og i første finalekamp så klarte jo Arndal å dra det hjem mot slutten av kampen. Her det selvfølgelig helt åpent, og Elverum har vært det beste laget gjennom andre gangen, men alt kan selvfølgelig skje nå. Nå gjelder det å være smart, gjøre de riktige avgjørelsene, samtidig som man ikke blir feig og begynner å trekke seg satsinger, for da går det ikke bra. Så nå er det sørge for at man er offensiv, men samtidig er smart. Begge lag har vært ute i garderoben en tur. Hva tror du det har snakket om? Jeg tror de har brukt tiden på 1-2 taktiske ting, og forhåpentligvis ikke for mange ting, for det begrenset hva du kan prente inn i spillet på dette tidspunktet i en match. De er slitne med å gjøre enkle beskjed, enkle ting, og selvfølgelig da sørge for at man gjør ting man har trent på. Det ikke noe man skal finne på noe nytt. Keeperne er nye for en viktig rolle nå. Ja, som alltid her er jo en eller to redninger som kan avgjøre. Og ikke minst det å unngå 2 minutter sluttvisninger, som også fort blir avgjørende i ekstra gang. Vi har snakket med hverandre nede på banen her, langs kapteiner, og dommerne Gure Røde og Kjersti Arnstad. Dette er jo rett og slett litt ubarmhjertig, men sånn har det blitt. Det er altså en kjempesvibillett på bordet, og nå står de og holder i hver sin ende. Ja, de gjør det. Det er brutalt. Jeg er jo fortsatt av den formeningen at det er serievinneren som skal ha Champions League-billetten, for det det laget som har vært best gjennom sesongen. Så jeg liker ikke helt at det skal deles ut i sluttspillet. Ja, det mer spenning, men jeg synes at seriemesteren fortjener en sluttspillsbillett. Det mange som er uenige med meg der, da. Det er det. Uansett så skal det altså avgjøres her i Sør-Amfi i Arndal, og det også rett og slett hjemmelaget, og Elverum, som har spilt 25-25 etter 2x30 minutter. Det betyr 2x5 minutter overtid, og skulle det altså bli uavgjort. Også da så vil det bli 2 nye ekstra ganger av 5 minutter, og hvis det fortsatt da skulle være uavgjort, så vil det bli straffekastepunktet, så det ville vært helt litt, hva skal jeg si på, spesielt. Ja. Elverum starter med ballen. Ja, og det Alexander Børres og Josef Bjort som foretar avkast i dette som ekstremt spennende. Elverum spiller med kniven på strupen nå, som står på kanten av strupen, og vi får gjerne ta det ene steget inn fra den kanten for å få den muligheten i terningen. De får stort ønske seg. Arndal sier flytter det, her skal de fram først. Nå gjenstår det. Nå skal det avgjøres. Hvem har mest hår på brøstet? Hvem har mest å komme med i ekstra omgangene? Mel og Fjord.
på klar. Blir dratt ut her, men holder seg på beina der Kaja Pedersen. Da løper Ivancik inn på linja. På klar. Og Fjord, ja, den suser opp under tverleggeren. Ja, viktig skåring igjen av Fjord. Han har vært flink nå. Han har vært med sist på noen baller og skårt noen viktige mål. André Jørgensen og Martin Aschille da. Det går Jørgensen og setter seg, og inn skal Einar Ramsson komme. Ramsson som flytter hjem til Island med sin kone Tore Ståfoss-dotter da. Som spiller sluttspillfinale i dag også for Vipers i Kristiansand mot Larvik. En kamp som også svært jevn. Og her har de spilt til livsstemningen, og det frikast. Holder på ballen der som Kokar. Så dramatisk ut, men... Ja, det gjorde det. Til min mening en rimelig klar to minutter. Mye bratt ned drakta bakfra. Det blir det ikke. Det altså UEFA Arendal fortsatt med ballen i angrep da. Bare for å fullføre den analogien. Vi viser altså da vei til Svarvik til søndag. Her det Arendal som spiller og spiller. Vi har gått to av de fem første ekstra minuttene. Makkarsvili skårer! Vegard går tydelig til venstre for seg selv, og så det utsegning. Ja, sterkt gjort av Makkarsvili. Det Blisnak som blir stående for lenge. Som tar et steg imot der, så klarer ikke Makkarsvili å få armen rundt den. Det vanskelig for Nergård. Det har vært eneste angrep, og nå omsettes i tellende resultat for begge lag oppe her hvis det skal bli seier i sluttspillfinalen 2016-17. Og det vet vi, vi nøyaktig, men bare så nøyaktig vi klarer, for nå de blodslitende etter 60 minutter med knallhard omball i Sør-Amfi. Hvem har mest igjen? Og klar. Ja. Og frikast der i den duellen med Makkarsvili. Han får en liten i ansiktet der, Poklar. Joel og Poklar. Nikolai Mehl, Ivancik, Lindbo kommer inn fra sin kontrolle. Makkarsvili. Frikast Arendal og labben i været for dommerne. Det betyr en begrenset antall passninger før det må skytes. Ja, der kommer Poklar og forredder Tessar Amaida. Riktig retning. Ja, og nå kommer Arendal i angrep med Erik Heia Pedersen. Sklir litt. Det jo veldig fuktig i Sør-Amfi. Det jo helt stappet fullt. Det 2500 tilskuere. Og det ikke ledig sete over hele arena. Andre Jørgensen kunne godt tenke seg å stå angrep nå og få klappet inn et mål. Men han må gå og bytte med islendingen Ramsson. Ja. 26-26-1-37 i en av den første ekstraomgangen. Dette spennende, altså det vanskelig egentlig å beholde fatningen for de aller fleste som glad i håndball. Vi har jo så lyst til å se at begge lag skal vinne. Men det kan jo bare være en vinner. Hvem sterkest? Ramsson kommer ut. Ja, så det flyver mot Sondre Pausen! Og så skjer han! Og skårer! Og det så nære, så nære, så nære! Ja, det disse marginene som vi gjentar og gjentar. Det var tøft spilt av Arendal med den luftballen til Pausen. Og så får Arendal plukket opp returen. Og ren avslutning på en kamp. Poklar! Og her Mehl! Fjol! Mehl fra gulvet! Og så skårer Nikolai Mehl med 50 sekunder igjen av den første ekstraomgangen. Ja, nå har de 45 sekunder på seg i Arendal med ballen i angrep. Nå har de muligheten å ta et lite grep om det. Arendal nå vinner ballen tilbake igjen nå. Ja, det unødvendig å si at hver scoring viktig. Det gøy å se spillere som tør. Vi vet jo at noen kommer til å feile her, men det mye bedre å angre på det de gjør enn det de ikke gjør. Ramsson, han vil mye og får frikast der inne beholdt av Tine Poklar. Med 10 sekunder igjen
Han er første ekstraomgangen. Makrasvili mister ballen. Og så kan Elverum komme på en overgang. Rykker og skårer på ballen. Både 5 sekunder. Utspillet til Livakset. Og så skårer Elverum. Ja, perfekt avslutning på første ekstraomgang av Elverum som går opp I 28-27. Oi, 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 oi. Dramatikken stor I Sør-Amfi på Sørlandet. Og Elverum har tatt et ordentlig grep om det første ekstraomgangen. Men de hadde avkast. De har egentlig hatt et angrep mer sånn I utgangspunktet. Det har det. Arendal. Arendal skal starte med ballen og ha muligheten til å utligne. Ja, dette utrolig spennende. Og nå det Hammar. Bare ett minutt pause nå, så vi skal ut på med en gang. Det blir som en timeout da. Vi så at Kurtevic hadde en kjapp beskjed, og så gikk han bort fra gutta sin og lot dem overta resten av den køren. Mens Elverum har snakket sammen. Hva tror du snakker med hverandre om da? Nei, det noen korte, enkle beskjeder, og så gjelder det ikke å si for mye, og så konsentrere seg om de enkle tingene, og det gjerne å sette en avtale I andre spillet, sørge at alle har forstått og gjør det, og så det selvfølgelig sånn at man trenger fortsatt å være offensiv forsvarsspiller. Ofte blir man litt stående når det drar seg mot slutten og begynner å bli viktig. Det viktig å tørre å angripe I forsvarsspiller og ta et steg inn I spilleren. Det ganske avgjørende. Ja, det altså I Mesterliga billettene vi står om. Det noen kroner I mulighet til å tjene på å spille I Europa. Og ikke minst da få den muligheten til å representere Norge. Og være der hvor de aller beste klubbene Det det alle har lyst på. Ja, det det. Det ingen tvil om at det Champions League som gjelder I Europacupene. Det jo flere av dem, men det Champions League som turneringen å være med I. Der ligger det noen penger. Der ligger de beste mannskapene. Også mest oppmerksomhet. Og Elverum har representert Norge på beste vis. Og her prøver Vidovic å finne Ransson, som blir holdt litt inne på linja og frikastet. Kommer. Det et bra innspill. Skal ballen tørkes litt. Her som sagt, Elverum har jo hatt denne æren I noen sesonger nå, og det ville vært litt tøft for dem å måtte miste det. Ja, Elverum har jo gjort bra fra seg Champions League. Det en utrolig viktig trening, og så det utrolig viktig at det norske laget som spiller der faktisk har ambisjoner. Vi har hatt noen eksempler på norske lag som har vært med, men ikke gjort noe ut av det, og da det helt unødvendig. Men jeg tror ganske sikkert at Arendal vil være der for å slåss om å vinne kamper, hvis de kommer dit. Og her setter Makrasvili 29-28. Ja, grunn til å være imponert over Makrasvili I denne matchen. Han har vært sentral. Ja. Og nå altså 4 minutter igjen å gjøre det på for Elverum. Og det 28-28, ikke 29-28 som jeg sa. Det utvikling for hjemmelaget. Men Elverum har muligheten til å gå inn opp. Her kommer mer innstillet til Børresen. Og så vil han ikke satse der selv, Alexander. Han presser Vidovic Pjoll enda hardere ut. Og her stikker mer igjen, og man straffekast for Elverum. Og det Sondre Paulsen som tråkker inn I feltet. Ja, det bra dømt teknisk på den. Det klar 20 meter, og det Medhus som skal ut på igjen da. Prøv å ta den ballen fra Pjoll. Ja, Søsken han glemmer litt på ballen. Prøver å bli godvenner med Kula før han går frem til merket her. Det mulig å bli helt nå, Medhus. Ja, og Fjord. Den snurrer han fort her. Skal vi se da? Ah, det en iskald straffe av Josef Fjord. Ja, han kald. Han ser kald ut også. Det ingen tvil. Rett over, man kan kalle det luken til Medhus, men den ikke der. Men rett over hodet, kald. Banens høyeste mann også. Den Erik Medhus går og setter seg på benken, og må Arendal utligne. Det 3 minutter igjen, og 15 sekunder på ekstraomgangen 2. Og det kan bli det siste ekstraomgangen, det vil fremtiden avvise. Her kommer Heia Pedersen, Makrasvili I været. Heia slipper inn videre, og der sitter Egard og venter. Og Martin Egard, den var utrolig viktig for Arendal. Ja, den utrolig viktig, og nå har Elverum muligheten til å skaffe seg en liten matchball. Ja, nå må
hjemmelaget vinner ballen I eget forsvar. Om det skal bli enda en ekstra omgang. Det klart det jo enda noen minutter igjen, for det om Elverum skal score om, da blir det vanskelig for Arendal. Og da ligger det to merker. Lindbo og Heia Pedersen. Her kommer Folkland. Låses av Foskvitt her inne. Elverum spiller. Og da blir det frikast. Det hopping selvfølgelig for Heia Pedersen, som det blåst på, ikke for skutt. Men det altså frikast for Elverum. Pjol slipper den til Folklar. Folklar dyttes faller for ingenting. Det var ikke noe enn han bare sklei. Nå må Elverum snart avslutte. Her kommer Mell, og der redder han meg da! Keeperne virkelig I, og så stoppes tiden. Her skjer det et eller annet. Det uvanskelig, og... Og August Kasper Pedersen, som I hverandre her. Jeg startet med å klare å vri det skuddet, og Maida står der, og så det jo litt klubb og bad, men det må jo reise seg og spille videre. Ja da, de gode venner. Det blir jo mye følelser og mange diskusjoner nå, og de fleste uenige I alle dommeravgjørelser, men jeg synes dommerne har klart seg bra I denne matchen. Ja. Bare to minutter igjen, og start to minutter akkurat I dette øyeblikk. Arendal og Dahl I angrep. Nå må de prøve å utligne da. Ellers skal Elverum få en mulighet til å legge sitt to-målsledelse I potten her. Virovits. Bakkjørs Gjøsegaard, Virovits, og så redder Nergård. Og det var kjempeviktig, så det frikast. Ja, Nergård enda gang da, som står frem. Arendal... Vi vinner ballen til store protester fra Elverum-spillerne. Ja. Og det vanvittig trøkk I Sør-Afi. Publikum vet at denne kampen må vinnes for Arendal for om vi skal kunne bukke mesterligaplassen allerede I kveld. Her kommer Virovits til Heia Pedersen. Og så skårer Heia Pedersen! Og det 29-29! Et herlig skudd fra Heia Pedersen som henger ut hele forsvaret og setter ben helt utdagbart for Nergård. Det sterkt gjort. Og har vi spilt I... Ja, vi har snart spilt I 70 minutter. Det ett minutt igjen, og det fortsatt 29-29! Og vi må regne med at begge lag har en avslutning til hver. Vi får se hvem som skårer. Ja. Og Nå skal det avgjøres. Hero eller Zero. Her kommer Nikolai Mehl og Josef Fjord. Og så kommer Lindbo. Og så dytter han den til Polklar! Og det straffekast. Det straffekast. For Tyre Polklar og Elverum med 35 sekunder igjen på klokka. Ja. Ingen tvil om den heller. Nei da. Polklar tøft der som satser for fullt I det lille rommet. Ja, både av Brei Jørgens og... Og August Pedersen midt utenfor der. Og Josef Jol skal møte Cesar Almeida. Denne redningen kanskje den viktigste for Cesar Almeida. Eller skal Pjol skåre? Ja, han skårer! Josef Jol skårer! Og der kun 30 sekunder igjen. Ja, har Arendal 30 sekunder. De kan sette på en 7. Utspiller. Her Ramnekleiv som kommer på. Vi skal kjøre med to linjespillere. Ja, det nå eller aldri for ØIF Arendal I denne kampen. Skal de begynne mesterligabretten, skal de få forlengelse, så må de score nå. Og nå det Virovits ut til August Pedersen, og det brøyt. Og da har Elverum vunnet den andre kampen I sluttspillet. Ja, det sterkt gjort til Elverum, og det jo... Tredje siste kamp på Terningen Arena da, noen få dager. Jeg spent på å se den siste situasjonen om igjen. Når Basko Pedersen tråkker på foten til Levanser, så det ikke det? Det tup tup Pjol. Ja. Ja, og vi skal ned til Susanne som har en glad Mikael Apelgren med det to der nede. Så fortsetter det på søndag. Ja. Hva gjorde dere for å vinne her? Små marginaler. Vi to veldig jevne lag.
kanskje en like dramatisk kamp på søndag. Ja, det gleder vi oss til det. Det exakt det vi tränar för och få komma till träningen och spela en sån här kamp igen. Det, ja, det känns i magen att det ska bli kul. Hjärtligt tack ska du ha. Vi må avslut för vi ska rätt till engelsk kamp Luton möter Blackpool hvor vinnaren går till playoff-finale upp till League One och det må vi självklart må få med oss där kampen igång akkurat nu. Vi får flera reaktioner på eurosport.no strax.